Hei, og velkommen tilbake til min kanal. I denne videoen skal du få være med på en high intensity treningsøkt, altså en utholdenhetsøkt. Om du usikker på teknikken i for eksempel ground to overhead, kan du gjerne bytte ut den med for eksempel wall balls. Jeg trener ikke så ofte utholdenhet, så når jeg først gjør det, så vil jeg gjerne at det skal være effektivt og gå kjapt. Så det en fin økt til det. Takk for at du så på videoen. Gi gjerne en beskjed om du tester økta og si hva du syns. Om du liker treningsvideoer og vil ha flere av denne typen videoer, så lik videoen. Husk å abonner på kanalen min, da blir jeg veldig, veldig glad. Og ha det bra!